Han ble jo spurt ofte om, av mennesker om hvordan de skulle legge opp livene sine, om unge og gamle, om de skulle A, B eller C, om hvilke valg de skulle gjøre, og så videre. Og de ventet jo på et dypt svar fra Arne, og han så på dem nøye, og så sa han, stå på. Mm. Og det tror jeg er hemmeligheten veldig til et godt liv, å stå på.